synes det faktisk begynte å gå jævlig fort. Skal vi til Bakkasund neste, et helikopter til Marstein, så skal vi filme litt det som skjer ute i havet. Det blir gøy, man Kjell? Yes, det blir action. Bergen Poker Run er sponset av HTB Racing, oljeleverandøren AS, Fonna Fly, alt innen helikoptertjenester, og Røkk Event Promotion and Event Management. Nei, nå skal vi til Bakkasund neste, et helikopter til Marstein, så skal vi filme litt det som skjer ute i havet. Det blir gøy, man Kjell? Yes, det blir action. Når det gjelder videoproduksjonen av Bergen Poker Run, så er det faktisk en av de største geografiske produksjonene etter 71 grader nord. Vi har pratet med helikopterpilotene som flyr kamerafolkene våre. Bak Bergen Poker Run så er det jo det er ganske masse planlegging som må til. Vi går ut ifra den ruta som vi får før vi begynner, og ut ifra den så ser vi jo både på hindre, det vil si kraftlinje, brue, løpestrenger, andre hindre som kommer i veien for oss. Vi ser på landingsplasser. Løpestrenger? Løpestrenger kan jo være et problem. Så slår du på bikkjen? Nei, ikke helt det. Nei. Hytte. Mellom Holma og Geir så har de kanskje en løpestreng som frakter vare, altså material. Det er sånn ting, ja. Ja. Alt som kan ta oss ut av lufta, det må vi være sikre på at ikke, ja, at ikke vi flyr på det området. Vi flyr veldig lavt når vi holder på med sånn type filming, og da må vi sørge for at de plassene vi flyr er sikre for både oss og de rundt oss. Bergen Poker går jo rundt Flesland. Er det utfordrende? Der er jo det annen trafikk. Det er ikke så veldig utfordrende for oss, fordi at vi i god tid før Pokerrun har vi en god dialog med Flesland. Og så lenge de vet at vi holder på der og hvor vi holder på, og samtidig har vi god dialog med de på radioen underveis, så flyter det veldig bra. Og så flyger vi veldig lavt, som gjør at annen trafikk er ikke så berørt av oss. Ja, vi må jo berømme Flesland, for de lar oss egentlig få veldig frie spillerom, ja, i en kontrollsone, for det er det mest trafikerte området i Bergen vi opererer. Og vi opererer jo under flyene som letter og lander. Så de er flinke på Flesland å la oss, men de kjenner oss. Vi har holdt på så mange år, så de vet hva vi gjør på, rett og slett. Landingsplassen som vi hadde på Gjellestad for eksempel, den er jo rett i inn- eller utflygingstraséen til Flesland. Ja, samme. Men er det vanskelig å fly på denne måten her? Det er jo båter fra alle kanter og... Det skal vi følge med da. Vi har jo med oss en observatør, blant annet, i tillegg til kameramann og pilot, som er med oss og ser at altså har det overblikket over, for eksempel seilbåter, de kan være ganske høye master på i forhold til de områdene vi flyr. Og vi går ganske tett på båtene når vi filmer. Hvor lavt er dere? Det er helt ned til havoverflata.
det som kreves for å gjøre oppdraget. Men vi sørger alltid for at vi flyger sikkert. Da. Det blir aldri en kompromiss med sikkerhet. Det er jo også fugler som er en utfordring da. Når vi flyr så lavt, så det er masse måser og fugler som er en utfordring også. Så det er litt forskjellige faktorer som vi må... Det er mye å følge med på. Ja. Det, altså det er veldig, det er veldig aktivt, altså det er veldig, jeg vil ikke si stresset, men du må være våken på veldig mange flere områder enn det som du normalt gjør. For det dere sier er at dere flyr lavt, dere har flytrafikk over dere, og dere har master, og så er dere to helikopter til deg. Hvordan fungerer det? Det fungerer veldig bra, for vi har veldig god kommunikasjon oss imellom da, så hvis vi er litt usikre, så er det egentlig bare så jubelskjeb. Jeg står her nå, holder høyden, ser du meg? Ja. Ja. Så vi har liksom forkontroll. For det er jo klart at når du er veldig opptatt, så er du veldig opptatt av en båt. Så skal du være effektiv, for at du får gode skup kanskje og bølge. Og da vil du fort tilbake til en annen båt. Sånn at du må jobbe effektivt. Og da er det, ja, det er jo action. Er det gøy? Ja, det er jo selvfølgelig gøy. Det er vel... Kanskje en av de gøyeste typerne flyging vi driver med. For dette det er jo noe som skjer. Det er flotte båter, det går fort. Det er jo utfordrende flyging. Altså, du må virkelig bruke kunnskapene dine og så tenke sikkerhet hele veien. Så kan det fort gå gale. Klarer dere å følge med de raskeste båtene? Vi har jo maks hastighet her på 155 knop på denne maskinen her. Og når de gidder å kjøre fortere enn oss, da kommer vi til kort. Får ikke de være med på filmen? Så enkelt er det. Det var spesielt store forventninger til denne nykommeren fra Os utenfor Bergen, nemlig en Nortec 47 med turbinmotorer, som er den raskeste båten i Norge for tiden. Vi intervjuet eieren og piloten hjemme i båthallen hans for å lære litt mer om denne unike farkosten. Jeg begynner å gå opp, og så ser jeg at belastningen stiger. Det som er greia da, det er at da kan jeg egentlig ikke bare gi flatt igjen. Altså, da går bare eksostemperaturen bare rett i taket. Og det er da vi må kjøre den opp, og så holde eksostemperaturen under og under. For det du gjør da, de her jetmotorene, de liker jo ikke å bli belastet egentlig når de er akkurat i startfasen og skal opp egentlig og jobbe på 70-80-100%. Det er jo der de er bygd for, sånn. Men i båten, når vi er koblet til, så begynner vi å dra dette i gang før. Sånn som helikopteren får jo lov å stå i ro og spinne opp, og så drar de pitch, sant? Og belastning på dem. Men vi belaster jo dem faktisk på et lavere område. Så det er det vi må passe ut på, at ikke eksostemperaturen blir for høy. Så drar vi opp rolig, rolig, og så merker jeg at eksostemperaturen er dette, og da kan jeg begynne å gi mer og mer på det. Og det er jo da vi følte til å begynne med det, at det var liksom ikke noe futt i de nede, sant? Vi hadde jo 70%, det tenkte vi var ganske mye, sant? Men det er faktisk der de begynner. At det er kanskje bare til 400 hester, de er motorene da opp til 70%. Så det var jo litt nytt for oss da. Så det er derfor jeg trodde at dette var jo ikke noe. Og så når det kommer til 70%, jo da, ting begynner å skje oppi dette her. Og vi begynte å trø videre. Så da hang vi litt i setet. Så vi har faktisk ikke dratt den helt ut enda da. Så du drar disse motorene til 105% da. Og vi har vel vært kanskje nærmere 100, men det begynte jo... Trond fra Nortec sa at det lå jo 500 hester per motor, bare fra 100-105%. Nettopp. Det er jo litt. Men hva hastigheter snakker du om? Nei, vi har jo hatt det rundt, jeg vet ikke, 150 miles, men da vil jo ikke jeg se meg på kart eller GPS, sant? Du må faktisk begynne å se litt fremover. Så jeg vet ikke hvor mye vi har hatt det oppi nede og sånne ting, men jeg synes det faktisk begynte å gå jævlig fort. Så de hadde gjør det. Det er jo kommet til en 43-foter da, som er bygd et 47 dekk på, for å få den lengden på akslingene bak. Og så er det Lycoming T53 turbiner bak her, som egentlig er siste største da, på 1850 hester hver. Koblet til et BPM akseldrevende da, kan vi si sånn. Så vi kjører jo ca. 6500 omdreninger ut, rett ut, 1-1. På aksingen. Litt uhørt da. Det er litt tøft. Og så kjører vi 38 tommer eller 40 toms propeller på 1-1 stigning. Så det er et... Så sånn teoretisk da, så er vi rigget for 230 miles. Nei, det er ikke helt der enda. så det er jo mer til han som tør da. Så du må ha...
Så vi får se en dag da, hvordan det blir. Men vi må ha noen mer timer opp her. Men så er det at vi tar ca. To kubikk med fuel. Så det varer med en sånn passelig halt pokerrønn. Så det går noen fuel med dette her da. Det gjør det jo. Så det er jo vittig du treffer det. Hva bruker de timene da? Vet ikke. Jeg har alltid kommet fram før timen har gått. Så jeg har ikke helt... Det er to rom fram her. Det er jo litt dårlig med camping i disse båtene da. Så det er at for... Men de har laget to rom fremme da, så jeg har faktisk toalett. Så hvis det er helt emergency da, så er det faktisk toalett fremme da. Det ser sikkert rimelig dumt ut hvis du skal sitte fremme der og levere, sant? Nei, det andre rommet er mer bare for fendere og forskjellige og sånne ting. Så det er så sånn sett, det er jo ikke så veldig godt utnyttet disse båtene. Du tenker på 20-40 fot og en 4-5 sitteplasser, og så, har du da den lille portapottien fremme her, sant? Så ja, tenk på fart i disse båtene, vil jeg tro.